dette for noe, da? Hva er dette for noe? Hva er det du ser for noe, Kira? Hæ? Der har du god utsikt, kjenner du. Og kan følge med på alt som foregår ute. Og så har du fått en utsiktsplass der, da. Ja, er det en farlig hund der ute, ja?